I Forskerfabrikken har vi mange fine julegaver for barn i alderen 3-6 år. Og mine favoritter, det er tre spill fra den franske produsenten Nathan. Det spillet her trener opp grunnleggende tallforståelse på en morsom måte. Og man begynner med prikker, fortsetter med å telle på fingre, og man kobler det så til tallsymboler. Og man jobber med 1-3 og 4-6. Dette spillet her trener opp grunnleggende forståelse for koding, samtidig som man får trening i å tenke hva er opp, hva er ned, hva er høyre og venstre. Og her er et spill som viser hvordan vi kan rydde søppel i skogen. Nå skal jeg vise litt nærmere hvordan det fungerer. Ja, her har vi spillet. Det består av et skoglandskap. Og det fine med dette spillet er at alle er på samme lag. Alle spillerne skal samarbeide om å få søppelet sortert i de riktige søppeldunkene før vi har flyttet den brikken fra sol til regn. For når det er regn, da orker vi ikke å plukke søppel. Og vi har da en terning og en sånn pinsett til å plukke brikker med. Før dere begynner, så kan det være lurt å gjøre seg kjent med de ulike søppelkassene, hva slags avfall som skal oppi der, og hva slags avfall det er bildet på disse kortene. Og har du helt små barn, så vil du kanskje starte med at man ser bildene opp denne veien. Men etter hvert som man blir litt vant med spillet, så er jo, det er også litt trening av hukommelsen her. For da skal vi trene da skal vi snu disse brikkene, og så skal vi prøve å huske hvor ting ligger. Så hvis jeg nå for eksempel slår denne her, og der fikk jeg en flaske, og da kan jeg snu et kort, og da ser jeg at her var det en glassflaske, for det husket jeg. Og da kan jeg putte den hit, og da kan brikken bli stående her den er. Jeg er nå en annen spiller som kaster igjen, så kommer jeg på sol, da kan jeg også bli stående her jeg er, eller gå et skritt tilbake. Kaster jeg igjen. Og der ble det glassflaske igjen. Skal vi se hva hvis jeg snur denne her nå? Å nei, det var metall. Da har jeg tatt feil søppel, så da snur jeg den tilbake og prøver å huske at der var det metall. Og så må jeg flytte en frem. Så her samarbeider alle, og målet er å få ryddet alt søppel før vi kommer på regnværet.